Xavier Bedell plukker opp en ny god hånd. Ja, han skal åpne igjen for andre gang på rad. Det er ikke så lenge til vi skal bruke litt tid nå, Bedell. Der kommer racen. Ja da, det han som brukte litt tid på flopp da. Ja. Ingen som satte klokka på han. Neida, det var litt tidligere selvfølgelig, men der. Må se om det noen som har noe spillbart. Oi, det oi, oi. Det er Jonathan Vedde som har pocket konger. Det her kan bli en meget stor pott. Jeg regner med vi får se trebet her av Vedde, og så ja, så vet man jo ikke veien videre. Nei, Bedell, det da. Men det er skråsikkert, vil jeg tro. Ja, han går over. Blå skjetonga er i spill. 900 000, synes jeg hørte han si. 900 og et eller annet, kanskje. 950, da. Ja, hva blir det der, da? Jeg synes han sa 900, men det er mulig å ha hørt det feil. Jeg også synes jeg hørte 900. Det var bare litt vrient med disse nye skjetongene, og hvordan blir det? Jo, det er 250 ganger 2, og så blir det da bare å vite. Så. Ja. Oi, det flires her. Han, hva er det du tenker på nå, Bedell? Ja, ikke å kaste. Han tenker vel på alle de skjetongene han skal ta fra Jonathan Vedde, tenker jeg. Ja. Og det kan jo fortsatt skje. Absolutt. For det hender at damer slår konger når man har kommet seg helt til river, hvis man kommer seg dit. Så er det selvfølgelig, altså hvis Bedell syner her, så er det noen bord som faktisk kan bremse action litt, sånn at de, den som taper ikke løper av seg alt. Ja. Men vi får se, for Bedell, han velger nettopp å syne. Ja, Bedell har vist seg noen typer som finner noen litt lightere trebets for Big Blad nå. Hadde jo konge, nei, dameknekt ut i stad for eksempel, så det er enkelte som bare finner krutthenda når de racer fra Big Blind, men der har vi et S på floppet. Det var action killer det der. Ja. Begge to er nok meget skuffet over å se det S, men Bedell bør være glad enn han vet akkurat nå. Ja, for han sitter jo i posisjon også. Vedde kommer nok til å se bette her. Bedell kommer nok til å syne, og da plutselig kan det jo komme en mulighet for Bedell ser sitt nytt til å stjele denne her. Absolutt. Han har et ruterdrag her, eller backdoor-ruterdrag da, så mange muligheter. Og Vedde byr veldig små, som er veldig fornuftig her. 250 000, og Bedell syner. Det er også veldig fornuftig. Knekt som parer bordet på turn. Ja, et, sånn range-messig så er det et veldig godt kort for Bedell da, som kanskje har de fleste suta knekta her. Og der kommer check-in fra Vedde. Se om Bedell nøyer seg med å checke bak, eller om han skjønner at han er, altså det, den er litt tricky der. Jeg lurer på om Bedell, det jeg har sett i han fra han tidligere, altså han tenker nok kanskje at han har beste hånda nå, og at han er fornøyd med å sjekke den ned og ikke ta noen sjanser, at han ikke trenger å bløffe vekk Vedde, og der kommer sjekken tilbake. Ja, det er en veldig stor pott allerede. Og så kommer det en konge som treffer Vedde, han har fullt hus nå, og da blir det nok ikke noe sjekk fra Vedde, tror jeg. På ingen måte. Og tredje ruter også. Bedell her har jo ruterdama. Det er liksom ikke så viktig å blokke dame 10 her for en strid, men noen gode ting gjør den dame hans, eller damene. Bedell tenker vel ofte at han er opp mot S her, tenker jeg, og ja, nå håper han jo at Bedell har S. Absolutt. Her kommer det et bud på et par millioner. Var det snaut 2 eller var det 2? Jeg så ikke om det var full 20-stack. Det var den som stod i front, så den kan være litt underkant. 2 millioner blank er bud. Bedell sier, hadde jeg visst hva du hadde, skal jeg høynet, sier Bedell, og kaster damene, kommer seg av der.